Hei, og velkommen tilbake fra lunsj og mentormøter, de som har vært med på det. Den neste bolken i programmet nå, den har man kalt for utvikling av forretningsideer i musikkbransjen. Så her er det tre ulike innlegg fra ganske forskjellige bedrifter og personer. Det er AK Teigland, så er det et selskap som heter Musai, og et selskap som heter Employ. Jeg tenker du vil sikkert presentere deg selv, AK. Men du skal fortelle litt om måten du jobber på, det selskapet du har startet opp nå i Hardanger. Så vær så god, AK. Ja, det lyder jeg. Flott. 20 minutter var satt av tid, så da skal vi prøve å være kjapp og konsis. Målsetningen nå er å da fortelle litt om bakgrunnen for et selskap som driver nå. Og hvor kjekt det er å kunne drive for seg selv, på bakgrunnen av noe en har vært med å bygge opp i lag med flere. Da. Og da vi bygde opp i lag i sin tid, da var jeg med en sånn grafisk profil som dette her, laget i World Art, på hjemme på hybelen. Målsetningen var å lage en urban bygdefest i Øystese, i Hardanger. Og i ettertid så ser jeg at den gjorde veldig mye riktig, og så hadde den veldig mye flaks. Og nå skal jeg prøve å fortelle litt om hva man har gjort riktig, uten at man egentlig hadde en sånn bevisst strategi på det, akkurat da. Men det er ganske bra, når vi ser tilbake på det. Men profilen i utgangspunktet var sånn by og land hand i hand. Og det er profil som er på en måte gjennomgangsfiguren i det man har drevet på med. Her er på en måte den grafiske profilen den endte opp med. Det er noe mer enn World Art. Men vi hadde... Nå håper jeg den virker. Skusle-lyd. Jeg har litt bedre anlegg på denne festivalen. Hvis alle hører veldig godt titte, så hører jeg på hvor fin lyd. Nå må jeg ta en brak lyd i anlegget. Dette her var på en måte litt av veien vi gikk ifra og gikk til. Første året så gikk dette her prosjektet 7000 kroner i pluss på et budsjett på en 500 000 kroner. Så da baserte vi hele driften på loko bedre enn forstanden. Det var en gjeng som ikke, i hvert fall, snakket for meg selv. Jeg visste ikke hva jeg drev på med. Hoppsa to dager før festivalen så lærte jeg hva backline var for noe. Da visste jeg hva det var for noe. Og sånn bybygd greie da, så kan jeg fortelle en liten historie om fredag og lørdag, når festivalen gikk. Og da har jeg arrangert 20 festivaler i Bergen. Et monsterarrangement med 8000 deltaker da, og mye kan si om det. Og så skulle jeg arrangere denne bygdefestivalen og bygdelaren. Og da er det en vannslange som går lekk inn på området, så hele jæklig svære pauser midt inne i området. Og da er det da en teknisk delegert vanlig på festivalen. Bare ringe til Jan Mo og spør, kan jeg få et lass med grus? Og det går altså for han tar telefonen til der lasset med grus ligger der, og det er planert ut, og det er tort og fint, så går det 10 minutter. Og i byen, hvis det samme hadde skjedd i Vandby på 7-feltturen, så hadde det kanskje tatt 2 veker å få lasset med grus. Du råder du i Bergen nå. Vi har hatt en sånn bevisst målsetning om ikke å bruke penger på markedsføring, eller vi har hatt strategi på å ikke bruke penger i det hele tatt. Både gjelder artister og all verdens, da har jeg skjønt å gå litt gjetom akkurat da. Men vi har ikke brukt 1 krona på annonsering nå, i denne festivalen. Men vi har brukt veldig mye på profilering, og det er på en måte den der jeg skal prøve å sette inn litt som sammenheng nå. Fjordfond og Fenalår
og deilig pop og sånne, det er sånne kosebegreper. Så det var skamløst i forhold til å profilere bygdekulturen. Så vi har på en måte tatt en posisjon der vi har sagt at vi representerer bygde Norge, og bygda er the shit. Gjennom denne festivalen. Vi lagde en vin som er 1000 eksemplar. Vi drakk en del selv, men selve en del i Polen. Og måtte, når du ser at den merkevaren som en driver og lager den, og den lever sitt eget liv, når folk kommer med øynestikk og kjoler med logo på, og de kommer med pute, så de har brukt, kanskje brukt 14 dager på å lage pute som de gir til oss i komiteen. Så på en måte, da er det dyrene ute som fôrer seg selv, som går og beiter, og som øser hos seg med tilbake til oss som arrangører. Og her er den viktigste foilen i hele verden. Dette er en bedriftsøkonomisk hemmelighet som alle kan få gratis. Og da er det som jeg har kalt for bygdealarmboksen. Og da er vi faktisk ganske stolte av å lage. Denne her passer inn om, sammen om det er Statoil, eller om det er Hydro, eller om det er bygdealarm, eller brak, eller hva er det for noe. Så er det de tre elementene her som har definert all aktivitet på. Det er kapasitet, økonomi og profil. Hvis man ikke har kapasitet i den organisatoriske basen til å gjøre et prosjekt eller gjøre hva som helst, så skal ikke man gjøre så enkelt det. Delegering, da har vi jo lært at det er viktig. Man må ha bygget en organisasjon som kan takle den driften som har satt seg for det. Det må være et økonomisk merbidrag i det prosjektet, eller det stønt, eller det skal gjøre. Ellers så går det ikke. Du må ikke bruke penger du ikke har. Det er et sånn ganske greit økonomisk mål. Da gjør alle bøndene. Du bruker ikke penger du ikke har. Og så er det der med profil. Og da handler det om tydelighet. Og nå jobber ikke jeg med bygdealarm lenger, men det som står i visjonen og i vedtektene da, eller i handlingsplanen, er at bygdealarm skal være Norges mest tydelige festival. Og da handler det om profilbygging. Og dette her har jeg tatt med meg inn i veldig mange andre prosjekter som driver nå i kjølvattnet av denne festivalen. Så jeg husker akkurat hvor det var, og hvor tid det var. Vi satt på et møterom på fruktlager på felleskjøpbutikken, og lagde det her, og syntes det var veldig flinke. Men det funket. Så du må ha kapasitet til å gjøre ting bra, og da må du tjene penger, i hvert fall ikke tape alt for mye. Du kan tape litt hvis det her på en måte er markedsverdi, og så må du ha en tydelig profil på hva du gjør. Og da med profil, er han bygd av branding. Som her har vi laget da et stempel, som faktisk det er en person i Norge som har laget dette som tatuering. Og da er han bygd av brandingen gått til siste instans. Profil da handler jo om image, identitet. Identiteten i denne festivalen er jo alle folkene, og da med på en måte egenverdien i det som jeg har lyst til å formidle. Og image er det som er formidlet utad. Og hvis det da er en klar link mellom det som er ektefølt identitet og image som publikum, eller folk i randzonen utenfor at de ikke kjenner oss da. Hvis det er en god link da har jeg lukkast da. Og vi har brukt litt på å utvikle en sånn stedsidentitet, og litt med verdier og program, at vi aldri har hatt et dårlig band på scenen. Og det er arenaen, det er de fire vi har satset på da. Og Stalen, altså du så jo slagordet, fjor, fond og fene da. Dette er da ved sjøkanten i Øystese, denne festivalen heller finnes da. Vi startet opp i 2007. Og har jo vært veldig da på å formidle hvor fint dette her er, og bygde Norge og bondekultur og alt dette her. Så det begynner rock, for eksempel. Formidler jo at det er Norges høyest liggende festival. Trener, markedfører seg som 750 mil til havs, eller hva det er for noe. Og så har vi sagt at dette her er den fineste plassen i verden, i Øystese. Og litt med verdier. Hadde vi et lite
siste sånn stikk til Øyafestivalen, da jeg hadde en veldig satsing på lokal mat, så hadde vi sånn et foredrag på en matforedrag, eller hva for noe. Og Bygdalen sin mat, den kortreist, for den da fra naboen rett til gata, eller alle sauene, altså den jo... Det går vi gjet om en lammeburger, da, som er serveret på festivalen. Og da har vi sagt til alle gjestene at den her, burgeren her, eller kjøtet fra den, den har beitet opp i fjellet og sitter ned på festivalområdet. Så den har hatt en veldig tydelig matprofil da. Så dette med programidentitet, som veldig mange norske arrangører og norske firma, hva skal vi ha for noe som vi skal selge utad? Det er jo covid-produkter, hvis det er lov å si, da, i sånn kultur i Norge, så er det bandene som er på scenen. Og da må du ha identiteten, og så må du ha en booka band som står til det du har lyst til å formidle utad. Og da er det jo deilig popcorn, som jeg har snakket om i alle år. Og da er det konfetti og såpeboble, og det er all verdens stafasje, og så er det kule band som gir folk musikkopplevelser som de ikke trodde at de ville ha. Da var det første vi sa på det første møte med øvrige hadde 2-3 liter med kaffe i. Så at vi skal skille oss ut, og vi gir folk noe de ikke trodde at de ville ha. Her er det en vokalist som heter Sjøsett på fjorden, for å se en gummibåt. Det tror jeg ikke skjer så veldig ofte. Ballonger, og så avslutta jeg mitt initiativ med Bygdalandet, og da står jeg i bresjen for å heise en traktor og lage en traktorrakett inne i bygden. Så da tenkte jeg at nå må jeg bare gi meg. Det er tid for alt, og når en da spør i billettlåken hva heter mor din til publikum, da er det programmet, følte jeg også. Og med denne opplegget her, og da at den er litt gammel, så måtte jeg ta et steg videre. Men arenaen, ja, jeg vet ikke om det har vært der, men i alle fall, vi har brukt mye tid på å få med pensjonistlaget, på en sånn inkludering, skamløs inkludering. Så pensjonisterne i bygda har vært med å hesje inn dette området. Så vi bruker ikke anleggsgjæret, de har brukt å hesje som gjære. Og til dags dato så vet jeg noen andre som har hesje som godkjent innhegning for et skjenkeareal. Det fortjener applaus! Ja, det er jo hesjebasene. Og hvis du ser Nils Berg, som vi prøvde å få alle til å gjøre en rock om, se på Nils Berg som ikke får det til. Han fikk altså ikke det. Da må du ikke sikkerisere han. Men jeg har faktisk veldig mye. Ja, og i kjølvatten av festivalen og driften da, så hadde jeg lyst til å lage til aktiviteter i bygder da. Ellers i året, ikke bare de 2-3 dagene i året, men også ellers i året, og startet et selskap som heter Bygda Gnist, som hadde jo formålet med å lage litt gnist i Bygda Norge da. Og har fått løyve til å bruke et nedlagt bygdemuseum som en sånn arena for den kulturutviklingen og næringsutviklingen. Det er en sånn bygdehub. Så det er litt jollete, men det er også veldig tradisjonelt. Og det er jo skjæringspunktet kulturnæring og skjæringspunktet moderne tradisjon som er liksom utløser en del energi da. Og så fikk jeg et prosjekt inn i denne porteføljen som nå var jo veldig lokalt. Og så vatt det egentlig ganske et sånn nasjonalt prosjekt, og kom med publikum fra hele Norge, med booka bandet fra hele verden, egentlig. Og da er det Hardanger-prosjektet, var en sånn veldig målbevisst strategi for min side, å ha et sånn regionalt anliggende i selskapet. Og da var det et nedlagt prosjekt, egentlig, med en del satsinger for en del kommunale hold. Og da var det ingen som hadde tatt tak i det, og så sa jeg at da skal vi gjøre noe kult ut av dette her da. Og satsa da på framtidsboende og Hardangerkraft da. Og da den viktigste energien da, som jeg prøvde å få tak i, det var dugnadskreftene, det var det organiserte livet.
organisasjonslivet i Hardanger, det enormt mange lag og organisasjoner, og da prøvde jeg å få deg med. Så det har vært en 30-40 ulike arrangement gjennom et helt år da. Så vi så 200 år frem i tiden, det jo dritkjeld, og den grunnlovsjubileum som bare snakker om grunnloven. Det jo mye kjekkere å lage konserter i fjellet og sånt da. Og temaet Hardanger Kraft da, så gjorde vi det sånne stunt da. Som skapte litt sånn medieoppmerksomhet og prøvde å vise at Hardanger ikke var så siderumpa. Spør du hver folk på Karl Johan hva Hardanger er, så er det på en måte felespill og sånt. Og så prøvde vi å gi litt pek mot det ved å gå på tur 300 kilometer til Oslo i bunad. Og lage en liten film ut av det. Så. Men vi lagde da tilbake til kapasitet, økonomi og profil. Og en helhetlig profil var da i en sånn Hardanger branding, så dette prosjektet egentlig var. Så lagde vi et system, et sånt branding-system, med identiteten vi ønsket å formidle ut av, da var jeg en haring. Hovedmålgruppa er jo haringene selv, som kan da vette ambassadører for sin egen region, som har en veldig tiltrekning kraft på nye tilflyttere. Så jeg tror at den beste tilflyttingsstrategien ikke er å lage tomteutvikling og sånt, det er å stimulere til økt aktivitet på arrangement da, at det skjer noe. Litt sånn som så, når du skal velge hotell, så det er veldig viktig at det er basseng da, men det er ikke alle som bader, det er viktig at det er basseng da. Litt sånn med kulturen også, det må skje noe, det må være på homo, altså. Det må være litt sånn subkultur, det må være kriminelle, det må være litt sånn. Det må være noe som skjer, og da ønsker vi å stimulere til det da. Så da har vi litt arrangementsindeling med haringfest og veldig sånn målbevisst sånn haring, Hardanger. Altså en person fra Hardanger er en haring, men det kan jo tolkes på flere måter. Så gjennom dette her, i kjølvattnet da grunnlovsjubileet, som naturlig nok ferdig i 2014, så har vi tatt ned denne brandingen og arrangementsindelingen der, og så lager jeg et prosjekt som heter Hardanger Åtgame, så skal Åtgame da bety oppmerksomhet. Så da har jeg laget et prosjekt som skal lage aktiviteter for å skape en liksom, nasjonal appell nå, gjennom en del stunt og aktivitet og arrangement. Så første arrangementet ut nå er et fjellskiløp av alle ting. Vi kårer den ultimate haringen på fjellski, det er en ny sport. Det er altså umerket høyfjellsterreng, 50 kilometer fra Hardanger til Voss. Vi skal vise Hardanger som en inkluderende og flott plass. Så vi sender folk i sånne satellitter ut fra Hardanger. Så dette er løp nummer 1. Hardanger til Voss. Målgang på 3 brød. Første mann i baren vinner. Det er parlamentarer. Vinneren får en custom-made haringski som Åsnes har laget. Og innenfor haringprat skal vi lage et Hallingskarv-symposie for å vise, altså, lage en bru mellom Hardanger og Hallingdal. Hallingskarvet ligger der som et sånt beist mellom Hardanger og Hallingdal, med en fot i begge hender. Så vi har invitert inn en god gjeng til å holde et symposie der. Og vi skal gå en felles marsj med polfarer Liv Arnesen, Stein Torleif Bjella, meg selv og 6-7 andre som skal gå over der 1. mai. Og gå ned til Gjælo og ha en enorm bankett der nede på kvelden. Og da med Bjella er veldig kult da. Jeg skal prøve å lage en konsert oppe på Forlagsgassnuten, høyeste toppen sør for Jotunheimen. 1930 meter, med drone og fly og alt deres. Skikkelig jobbet. Og 17. mai skal vi vise Hardanger for sin beste side med fallskjermhopping og Daniel Kvommen på Finsevatnet og skikjøring i bunad ned fra Hardangerkullen og litt sånn. Og dette er sponsorvennlig, ja. Folk som sponsorene synes dette er ekte og kult, og får inn litt penger på det. Da er vi inne på den næringen igjen. De gode ideene, de beste ideene, de er salgbare, og de får vi inn en del penger på. Et nytt sånn haringlaup, da. Som er gjennom indrefiléen i Hardanger, som er gjennom en plass 50 kilometer i høyfjellstreng, der kun går 2 sauebønder og en jeger i året.
Og da skal vi sende inn 150 stykk som skal springe rundt dette sondet her. Og premien der, inn i fiksesondet, så ligger botnen. Og Haringfjellet stammer da fra botnen på 1630-tallet. Og vinneren får da en Haringfjellet som er skåren ut med motorsag. Det er veldig tøft. Og til slutt skal vi lage en sånn Hardanger-marsj og samle all verdens folk og gi en sånn Forrest Gump-style med å gå rundt hele Hardanger og filme og få med oss ordførerne og sette flagg på alle grensene og lage en grensemarsj. Og kanskje det spennstigste da, er å bruke det nye nasjonalikonet Trolltunga. For 9 eller 8 år siden så var det 300-400 stykker som var der oppe. For 2 år siden så var det 20.000, i fjor var det 40.000. Hvor mange vet i år, det vet vi ikke. Og hvor mange som kommer der 21. juni, som er fett i musikk, den internasjonale musikkens dag, det vet vi ikke. Men vi har i hvert fall fått tak i Shining med Jørgen Munkeby i spissen, som skal ha en konsert der oppe. Et enormt prosjekt. Da alt egentlig kan gå galt, så vi håper ingenting går galt. I Reidar, eller når jeg skulle formidle hva dette er for noe, lage en stageplot da. Så måtte jeg formidle at orkestergravet, den er da 700 meter ned i der. Men da er TV2 skal være med, og da vet jeg, og det er også sånn, veldig sånn sponsorvennlig, så for meg. Ja, Red Bull eller hva som er for noe, så der ligger en del penger i der, om hva vi gjør da, vet du. Livet er for kort, og det å gå på jobb, og vi er et hamsterhjul, og bare reise hjem og ette pasta og se på TV2 Bliss. Vi må liksom ta litt tak. Vi må ta litt tak, og hvis vi har en god idé, så må vi bare gi på og få